Så vad tänker miljöorganisationen om detta? Vi har bett Bård Vegard Solhjell si hur han tänker. Han leder WWF idag. Så jag bara ger ordet till dig. Ja, tusen tack för det hyggliga att vara här. Jag ska representera dig först i avslottet TVH, jag då kanske. Ja, men är du inte klar för lite miljö på slutet av dagen? Är du inte klar för lite miljö på slutet av dagen? Ja, så kan jag rapportera tillbaka att det var ett rungande ja när jag spurte på energidagen och du kan vara klar för det. Vi står foran formidable oppgaver, kanskje godt illustrert med den animasjonen så her som kan rulle og gå den globale gjennomsnittstemperaturen år for år utvikling fra 1900. Og jeg tenkte jeg skulle fortelle en historie som jeg synes passer til NVE, mens den rulle og går. Jeg var i USA nylig mens store orkanen i North Carolina var. Da hørte man en ordfører der, en skikkelig Trump-tilhenger, valgt for et år eller to siden. Første som skjedde etter den var nyvalgt. Det var att det fick en orkan sant för ett par år sedan i North Carolina. Okej, han satt samla forskare och fagfolk och allt möjligt runt sig. Vad ska jag säga? Klima kom upp när det ville känna höra om. Men däremot så han hörde att det här var sånt, det var en 100-års flommen runt det var en 100-års flom. Det är riktigt. För jag kunde gå ut och säga väl det bara sker en gång kvart 100 år sån är det. Men så gick det 2 veckor till det kom en ny flom. Och då blev han liksom klödsig vad ska jag säga nu? Och den rådgivare som kom på en god idé och sa att jo, gikk han ut og sa at den forrige flommen, det var for de forrige 100 årene. Men den her, den var for de neste 100 årene. Og det var litt tynnere da, men det gikk jo gjennom da her i. Men så kom her en Florence da, nå, for noen måneder siden. Og da visste hva skal jeg si nå? Så da gikk han ut, ja, ok, klima liksom, det er klima. Det var det eneste forklaringen han kunne komme med, som folk kjøpte. Og kanskje kan det være en introduksjon til det som skjer nå, for det som skjer nå, det at klimaendringene har sluttet å være et fremtidsscenario. Det er nå på en utall måte fra ødeleggelse av korallrev til ekstremvær til andre ting, helseplager, synlig. Og synligheten, det at det skjer nå, og risikoene, det er det som er driven for klimapolitikk nå i USA og Kina og der ting skjer. Og FNs 1,5-gradersrapport, deprimerende som kan være, er også en påminnelse, synes jeg, om de enorme fordelene ved å begrense global oppvarming. Hvor utrolig mye penger, menneskeliv og natur kan vi ikke spare ved å begrense til 1,5 grader i stedet for 2, eller til 2 i stedet for 2,5. Så husk det, ikke tenk sånn i absolutter. Hver 0,01 grad vi kan begrense global oppvarming sparer oss for enorme problemer i fremtiden. Men utfordringen er jo stor. Dette er slutten av den kurven, så vi må halvere utslippet, grovt sett, hvert 10 år. Og den kurven her, hadde vi trekt den bakover, så hadde den sett ut som, jeg bruker å si at det liksom går fra langrenn til utfor, på en måte. Sånn at den har gått rett bort, så skal den veldig bratt ned. Og det er en enorm utfordring, det er det ingen tvil om. Og kjernen i det er det her, å erstatte det med fornybar energi, det er den viktigste enkeltdelen av det, selv om det er andre ting også, regnskog for eksempel. Heldigvis så skjer det enormt spennende utviklingstrekk som understøtter det. Mange land i Europa faser ut kull. Kanskje, tror jeg, blir det aldri bygd et nytt kullkraftverk i Europa. Jeg regner det som ganske sannsynlig. Bilder som mange av dere vil kjenne igjen. Og ikke minst som flere forrige talerne har vært innom prisutviklingen. Så når vi kommer dit at sol, vind konkurrerer med eksisterende kull, vind, eksisterende gasskraft, vil ha en voldsom drivende effekt. Havvind hørte vi nettopp, det er viktig å si, det er jo fra helt andre og lavere nivåer, men likevel en enorm utvikling der også, drevet av både teknologi og kostnadsreduksjoner. Og ikke undervurder det her. I mange land så er antallet arbeidsplasser og muligheten der kanskje en viktigere driver enn alle tallene vi ser på. Allerede så er det jo flere sysselsatte i fornybar energi enn i kull i USA. I mange land i verden så er det her en kjempe mulighet. Det er det selvsagt også viktig fra den siden i Norge, men likevel.
Og så stopper jeg opp ved den her, fordi en av utfordringene vi har, sant, som dere her i salen vet, så er det en rekke scenarier nå av veldig ulike slag, som, vi, som verdens politikere og andre baserer seg på, og ledere når man tar beslutninger. Og det mest ledende, ikke minst for politikere, er IA. Og en av de mest fascinerende tingene med deg, sant, det er jo at de farget strekene bortover her, det er det årlige anslaget for hvor mye sol skal vokse, som IA har lagt til grunn. Så den svarte prikken av kurven, det er den faktiske utviklingen. Så hvert eneste år, så har det liksom skyrocketed, men modellene til IA, de er like solide og de samme gamle, så de viser rett bortover, kanskje til og med en liten dipp, fant jeg ut noen år her. Hva skal man si på en måte? Men problemet er at det her får jo faktiske konsekvenser for beslutninger som investorer, politikere og andre tar. Det er grunnen til at det også er nødvendig å stoppe opp litt ved det. For Norge etter 2021, sant, så er det en rekke sånn, hva skal jeg si, bare sveiper gjennom baktepper, mulige baktepper som er verdt til å la ligge under, som kan få betydelige konsekvenser, og så danner liksom rammene for oss. Fra elsertifikater til svensk kullkraft til Europa som kobler sammen, og summen av det er, som flere før har vært inn på, blant annet mer press på områder med store vindressurser, og et betydelig potensial. Men det jeg skal videre til er den andre store miljøsiden, fordi noen måneder før IPCC, altså klimapanelets store rapport, så kom det tilsvarende for natur og miljø, nemlig naturpanelets store rapport i vår. Mykje mindre kjent, men deres hovedkonklusjoner er at tap av naturmangfold globalt kan være en like stor utfordring for samfunn og økonomi som klima. Vi taper arter 1000 ganger raskere enn det vi historisk har gjort, og dyrelivet i verden er siden 1970 redusert med 58%. Og det er det her som er kjernen, sånn jeg ser det, av framtidens utfordring for oss. Hvordan bruker vi mulighetene til å redusere klimagassutslipp og være en driver i det på en måte som ivaretar naturverdier som er så viktig også for veldig mange mennesker i Norge? Og det kan kanskje også, særlig understrekes av det her, altså, det er noe stor diskusjon om vanndirektivet i EU, men det er det særlig det øverste tallet der, jeg ville dere skulle legge merke til. 81% av verdens ferskvannsarter er borte i den samme perioden. Den nedgangen i dyreliv er særlig sterk i ferskvannsområder, mange steder i verden. Og når man har sett på det her fra Miljødirektoratet, så er det ingen tvil, som det ble sagt i introduksjonen her også, at energiproduksjon og transport, veibygging og anlegg knyttet til energiproduksjon, er en av hoveddrivende for reduksjon av naturverdier. Og derfor må vi bestemme oss for det. Og det som er kjernen da, i vår tenkning om det her i WWF, Verdens Naturfond, det er det følgende. Det er mulig, etter vårt beste skjønn, å bygge ut betydelig mer fornybar energi, inkludert betydelig mer vindressurser på land og til havs, samtidig som vi ivaretar virkelig viktige natur- og friluftsverdier. Hvis vi gjør det på systematiske og gode måter. Og nettopp det å tenke det at det er mulig å gjennomføre det, den rapporten her, den ble laget før min tid i WWF, så var en gjennomgang der vi prøvde å se på nettopp hvordan vi skal ivareta de hensynene. Og jeg tror også at utviklingen, både i næringene og i miljøbevegelsen, er i den retning. Og hvis jeg kan bruke et lite personlig eksempel på det, for jeg føler meg nesten som et levende eksempel på det. Jeg tror at sant, på 70-tallet, der jeg vokste opp, så var jo kraftutbygging og miljøvern, det var hovedmotsetninger i miljødiskusjonen. Sånn er det ikke. Jeg er nå generalsekretær i WWF Norge, men samtidig sitter jeg i styret i Hafslund Eco, Norges nest største vannkraftselskap, fornybarselskap. Og det er fullt mulig å kombinere, fordi det er samme lignende hensyn som ivaretar. Og WWF Norge, vi har et samarbeid med Statkraft, som har vært over tid, og jobbet sammen med selskaper
om den typen problemstillinger. Og vi tror mest på å gå inn i prosessene, være en partner for å ivareta de hensynene best mulig. Og da kanskje det aller viktigste, det å drive systematisk planmessighet. Det er en som skal investere kapital, eller jobbe langs det. Det er en som skal investere kapital, og en som opptatt av å vare til naturverdier har til felles, det at forutsigbarhet en stor styrke. Når man skal investere mye, så det å kjenne til at her det rammer, hvilke områder aktuelle, hvilke ikke aktuelle, hvilke konfliktfylte, hvilke det ikke det, en stor styrke for langsiktige investeringer. Hvis du skal ivareta naturen, så det på samme måte. Oftest så taper naturen hvis du midt ute i en utbygging, det investert masse kapital, det satt i gang politikerne har sagt, så oppdager man store naturverdier. Da det veldig vanskelig å stå i de fatene, man taper ofte. Men hvis man på forhånd har kartlagt hvor det trua arter, hvor det friluftslivsinteressene særlig der, hvilke områder veldig problematiske, hvilke kan vi derimot i større grad bygge ut, så det også lettere å ivareta naturverdier. På mange måter det her å ta den norske modellen fra andre ting. Det det vi har gjort i havområdene nå, forvaltningsplaner, det det vi gjør i arbeidslivet for å ta et annet felt. Systematiske dialog bygd på å la felles spilleregler, det gjør det forutsigbart. Det en styrke også for kartlegging av oss som opptatt av natur- og miljøverdier, og for de som opptatt av friluftsliv. Og jeg mener det en stor svakhet, vi har ikke kommet lenger, men vi veldig støttende til det arbeidet som nå og mener at i den grad det skal utvikles, så skal det være mot enda sikrere og bedre planlegging og bedre kunnskapsgrunnlag med en lengre tidshorisont. Det det viktigste virkemiddel vi har. Og den tankegangen vil vi også til vilkårsrevisjonene som ruller går, ta med oss dit. Systematisk dialogarbeid med å se på hvordan kan vi ivareta begge interessene samtidig i det arbeidet vi gjør. Og da tror jeg det sånn i årene vi går inn i nå, at den næringen som mange av dere sikkert representerer, den bransjen vi den kan spille den rollen for Norge og Europa som olje- og gassnæringen har spilt i de forrige 50 årene. Fordi det utfordringsbildet vi skal inn i nå, det jo at vi for det første, mye Europa må jo elektrifisere sin energisektor, det har vi allerede gjort. Men det neste steget for oss og alle andre, det jo at hele samfunnet må elektrifiseres, hele transportsektoren, alle sektorer. Vi har et unikt utgangspunkt for å gjøre det i Norge, før alle andre. Og fornybar energi kommer til å være driven i det viktigste løftet verden skal gjøre og bekjempe klimaendringene i de neste 10 årene. Og kan opptrå med selvtilliten fra det, og ikke minst, vi kan bare etablere en forståelse av hvor viktig og fundamental interesse det for Norge, og det for miljøet at vi bygger ut det. Men da må også næringen og alle vi som rundt den sørge for at det skjer på naturens premisser. Vi må passe på at fornybarnæringen gjennom sin posisjon med utbyggingene som skjer fremover, ikke havner i den posisjonen om en del år, når tapet naturmann får bli et stort tema, når det blir tøffere konflikter, at man drar på seg et negativt naturrenommé på det, men tvert imot har bygd ut fornybarnæringen innenfor de rammene natur og miljø og friluftsliv vil jeg legge til sette. Ja, takk for meg alle sammen. Jeg har et lite spørsmål til deg. Vi rekker et lite spørsmål. Ut fra det du sa nå, så oppfattet jeg i hvert fall at dere ser ikke noe tak egentlig på utvikling av vindkraft i Norge, sånn som det du beskrev nå? Altså hvis du med ingen tak mente at det uendelig, så tror jeg det feil. Ja. men hvis du mente at vi liksom mener at nå taket nådd eller nesten nådd, det betydelig potensiale hvis det gjort med planmessighet, med klokskap,
fordi det nødvendig å bygge ut mer fornybar energi. Men jeg tror også at det kommer til å være enkeltsaker i fremtiden der det oppstår konflikt, til og med sannsynligvis stor konflikt. Det ikke mulig å liksom planlegge seg helt ut av det. Men hvis man har bedre dialog mellom ulike interesser, større planmessighet, så tror jeg at det mulig å redusere de konfliktene. Og jeg tror også at redusert konflikt og bedre planlegging vil gjøre at vi kan bygge ut mer fremover, og bruke de arealene som har minst konflikt bedre. Tusen takk skal du ha for innlegget.